Hurra for deg som fyller ditt år, Eddie. Vi leker at Eddie har fødselsdag i dag. Ja. Og Eddie, jeg skal lage tomatsuppe til deg. Ja. Og her har jeg bilde av tomatsuppe med makaroni. Det skal du få, Eddie, for det er snabelgodt. Men hvordan lager jeg egentlig tomatsuppe med makaroni? Jeg får se hva jeg har. Makaroni, tomat, sko. Det var noe som ikke stemte her. Alt dette her kan vel ikke bli til tomatsuppe med makaroni? Det må jeg tenke litt på. Jo. Jeg starter med makaroni i hvert fall. For det vet jeg skal opp i tomatsuppe med makaroni! Koko! Og tomat. Og så er det sko. Sko. Det er litt rart, synes jeg. Men den lå på matplassen. Ja, ja. Sko. Oi. Na. Oi. Fa. Na. Det var snabelrart. Det var noe mystisk som skjedde oppi bollen, og det er ikke noe tomatsuppe med makaroni her. Nei, det... Sko. Skoen. Jeg... Nei. Vet du hva skoen sier? Skoen sier at jeg skal jo ikke bli til tomatsuppe med makaroni, for jeg er jo en sko. Eddie. Da kan vi heller lukte på skoen da, og kose oss. Det er nesten like godt som tomatsuppe med makaroni.